Yes! Ja. Hei, Anders. Hallo. Går det bra? Ja, jeg kjenner jeg er litt spent nå da, men Ja. det går bra. Ja, så bra. Hvordan er det for tida? Går det bra? Ja, det vil jeg si. Ja. Det er alltid, jeg føler det er oppturer og nedturer, men det er sånne små oppturer og små nedturer. Det er sånn det skal være. Det skal være litt opp og ned. Det er sånn jeg liker å ha det. Ja. Tror du det å ha ting som går opp og ned gjør at man får et bedre fokus på hva som er viktig? Jeg vet ikke helt med fokus, men jeg mener jo selv at for at du skal vite at du har det bra, så må du jo ha det litt dårlig eller litt vondt. For hvis ikke vi hadde kjent på motsetningene, så vet du jo ikke om du har det bra. Nei. Så det i seg selv er jo viktig for meg da, å ha litt kontraster. Ja, ok, ja. Ja. Men ja. Men hei til dere der forresten. Velkommen til dere som hører for første gang. Det her er en helt ny podcast. Dette er første episode. Jeg er veldig glad for å ha med Anders på denne her. Og det her skal ikke handle om å være best, men det skal handle om å ønske å bli enda bedre der man allerede er. Så når vi starter nå, Anders, det her er jo første gangen, og det her er fail and error time, så her kommer det til å bli mye ting som blir endret på senere. Men det jeg er litt nysgjerrig på er, når var det første gang du kjente på farsfølelsen i ditt liv? Og gjerne før du fikk eget barn. Jeg synes det er vanskelig å sette fingeren på en situasjon. Men jeg tenker på det, så tror jeg det må omhandle et eller annet med søskene mine da. Ja. Kanskje spesielt et eller annet med lillebror, for jeg er jo eldst. Sånn at jeg klarer ikke å sette fingeren på en situasjon i seg selv, men jeg tror nok det var i en situasjon kanskje med lillebror der en var, jeg kjente på kanskje et litt ekstra ansvar eller ville ta vare på det. Ja. Jeg synes akkurat å stille det spørsmålet er litt morsomt, fordi jeg tror det handler om at både morsfølelse og farsfølelse er noe som vi får mye tidligere enn hva vi tror da. Jeg tror ikke det er bare noe som plutselig når du holder barnet i hånda så bare nå er jeg pappa, nå er jeg far liksom. Jeg tror det kommer litt tidligere uten at vi tenker over det egentlig da. Ja, og så er det liksom, det er jo litt vanskelig, en kan ikke bare sånn definere et sånt fast rammeverk som er en farsfølelse eller noe. Det blir jo, jeg tenker det er veldig forskjellig fra person til person også, på en måte, hvordan en definerer det. Ja, det tror jeg også, og jeg tror at akkurat det med å være pappa er så mye, altså det er så mange flere nyanser som man skal innom da, enn det jeg har trodd tidligere, og jeg tror sikkert du også opplever det, at farsfiguren for noen andre er totalt annerledes enn hva du kanskje ønsker selv å være da. Ja, absolutt. Ja. Men nå er jo du pappa. Du er 30, og du har et barn som er hvor gammelt? 2 år. Så du er jo ganske fersk i pappa, i det å i hvert fall ha barn. Hvordan opplevde du når barnet ble født? Husker du det? Jeg snakket faktisk litt om det i det siste, både med venner og samboere. Jeg føler de første månedene etter han ble født, det er gått litt sånn i svart for meg. Jeg har rett og slett, jeg kjenner liksom når vi snakker liksom om de tingene, så bare det er ikke så mange ting fra den tiden som sitter langt fremme i hukommelsen min. Nei, ok. Men det som jeg husker veldig godt var jo de første, altså de 2 første dagene kanskje da, altså første timene, så jeg kjenner jo på usikkerhet, for jeg har aldri gjort disse tingene før. Jeg skiftet bleier for første gang, satt på bleier feil, altså bak frem for det første. Så ungen våkner jo opp klissvåt på natta, skjønte ikke hva som skjedde, han var varm og klissvåt. Og så jeg kjente på en usikkerhet da. Men samboeren min var egentlig fra første sekund
altså, rolig og trygg. Og det smitter veldig over på meg. Ja. Så den tryggheten og sånn selvtilliten litt, føler jeg da, som hun sånn som jeg la merke til, det smitter veldig fort over på meg. Sånn at etter kanskje første dagen eller to, så føltes det veldig bra da. Altså, det var ikke like usikker lenger, og jeg var ikke like redd, kanskje kan jeg si det, altså for å gjøre de feilene da. At det her går jo fint. Og kanskje mest for det at en hadde hun der som var veldig trygg, i hvert fall for meg, sånn som jeg oppfatter det da. Ja. Wow. Jeg får litt gåsehud av det, fordi at du snakker om at i begynnelsen så du utrygg. Altså, det er noe helt nytt. Hva i svarte det som skjer nå? Alle tingene som skal gjøres, alle de feilene man kommer til å gjøre da. Det noen feil, eller ikke feil, det noen ting du har tenkt på som du har vært redd for skal skje sånn i begynnelsen som pappa, liksom? Jeg redd for skal skje, altså jeg husker jo altså både meg og samboer, men før, altså i veien om svangerskap, og når vi snakket om det før, så var vi var vel kanskje jeg vil kanskje på en måte flink til å tenke worst case da. Så vi tenkte veldig gjennom det at ok, nå kan det være at vi får lange perioder med veldig lite søvn. For hun så var jo det da, sant? Det jo amming, så hun får jo ikke så lange perioder med søvn, men at den får kolikk og de tingene. Sant? Vi var veldig forberedt på at ok, men det her kan komme til å skje. At kjempelite søvn, masse grining. Tenkte virkelig worst case da, men så ble det jo egentlig helt motsatt. Han er jo litt sånn at når du begynner å sammenligne din egen unge med andre, så altså, da har vi hatt det kjempelett egentlig, i forhold til hva vi tenkte. Det har gått veldig fint, det har vært lite sånn store utfordringer, men greien er jo at når du har det som et utgangspunkt, så blir jo veldig små ting kanskje blåst opp til større problem. Så når du begynner, det derfor jeg tenkte i senere tid at det litt feil å sammenligne det, for den situasjonen som du selv i med din egen unge, de problemene eller utfordringene du selv har, og hele tiden å sammenligne det med andre blir litt feil også da. For det problemet er jo der og da. Om det er stort eller lite, om det er vits i å kave seg opp, altså det kommer jo an på mange faktorer. Men så om vi var, jeg vil ikke si at en var redd for noe spesielt. Selvfølgelig, det viktigste er at en er frisk. Sant? Altså det er jo kanskje den største sånn bekymringen en har på forhånd da, om det dukker opp et eller annet, men jeg tror også at det at vi tenkte litt worst case kanskje gjorde det enda lettere for oss når det gikk såpass bra da. For når man liksom jeg tror dette her noe som mange pappaer kan kjenne seg igjen i, akkurat dette her med worst case scenario. Vi snakker om å sette bleie på feil vei, som veldig mange menn gjør da. Vi gjør noen småfeil som av og til men samtidig så føler jeg at vi har en forventning der at sånne ting skal vi kunne for veldig mange uten at vi egentlig har kanskje lært oss det eller har den samme kunnskapen da. Men det kanskje en ting som jeg synes veldig spesielt med å få barn. Det den her tilknytningen som vi menn må skape med barna våre, som veldig ofte damer har en mer naturlig forhold til, mens vi må liksom skape mye mer nærhet for de barna vi får. Hva den tingen du gjør med ditt barn som nærhetsskapende for deg og for barnet ditt? Jeg tror, altså i hvert fall sånn nå i den fasen den nå, så
går det veldig mye på helt grunnleggende så tror jeg det har med altså det jeg prøver å gi tilstedeværelse da, når jeg rundt han. Men altså hva tingen gjør, så det jo bare det å kunne, altså når vi står opp og sitter i sofaen i 5 minutter og slår på TV-en og han bare sitter i armkroken, sant? Altså det tenker, for det første så tenker jeg at jeg er bevisst på at det skal jeg ta vare på, for det her varer ikke evig i det hele tatt. Men jeg tror du ser jo at han oppsøker det også da, sant? Og så å få sitte i armkroken, og det jo ja, når en blir bevisst på det, det skaper jo en god følelse. Og utenom det så det jo generelt herjing da, leking. Det å bare tulle og le og ja, det jeg liker liksom den der herjingen og leken og sånn. Hva det barnet ditt synes mest morsomt å gjøre da? Sånn med deg da. Hvor det du tror, som du kanskje synes litt sånn igjen, men barnet ditt bare elsker det. Hvis jeg skal plukke ut en ting jeg tar det ofte litt han det blir en leker litt sånn halvveis gjemsel, sant? En går og gjemmer seg og så ser han etter og så tar han og skremmer han litt innimellom da, og det kan høres litt ikke så lurt da, men han ler bare, altså, han kvepper jo skikkelig av og til da, men han ler jo, og det pågår, han gjør jo det igjen og igjen, og så jeg tror han synes jo det gøy. Virker det som i hvert fall litt. Han begynner ikke å grine, det mer springing og latter da. Så det gjør vi vel relativt ofte. Men det vanskelig å plukke ut en ting utenom, jeg tror det der med gjemselen og at han skremmer meg og innimellom, det kanskje det gøyeste, at han får skremme andre. Han får lov liksom. Ja. Det synes jeg litt gøy da, for min sønn, altså min yngste, Tobias, han elsker å tegne. Å sitte og tegne, og kan gjøre det veldig mye, og veldig sånn med forskjellig maling og sånne ting. Jeg synes det dødkjedelig. Jeg orker ikke å sitte og tegne, men noen ganger så må jeg bare bli med. Men det som gøy å se at kanskje ikke det tiden jeg sitter der som kjedelig, men det mer at da får jeg mulighet til å se på han gjøre noe han synes gøy. Selv om jeg ikke liksom, sitter og tegner eller maler så veldig mye, så det gøy å se på han hvor fokusert han blir da. Og det synes jeg veldig sånn givende som pappa at noen ganger så gjør vi noe, vi med på noe som vi ikke synes så gøy, men jeg tror det ikke så veldig mange som kanskje fokusert på hva slags glede det skaper da. Sånn som gjemsel og skremming og sånne ting. Din sønn skremmer deg, men du blir jo egentlig ikke skremt. Nei, ikke egentlig. Men du skvetter til for å skape den følelsen hos barnet ditt, selv om det kanskje ikke av og til kanskje det morsomste å drive med, men det et eller annet med å observere den gleden som du prater om da, at han ler seg skakk i hjel når han blir skremt selv. Altså det et eller annet med å være i de situasjonene, å være til stede i de situasjonene, som jeg synes veldig gøy da. Altså jeg prøver vel å være litt sånn bevisst obs på og bare, det gøy å følge utvikling da, sant? Altså du blir jo en begynner å smile og ler når de klarer å begynne å stable duplene opp på hverandre liksom. Det jo en så liten ting, men det skaper så mye glede. Du blir nesten litt stolt liksom, første gang de klarer det, for at oi, her skjer det noe sånt, med motorikken og alt det. Jeg tror kanskje det at jeg har det fokuset gjør det enda litt lettere å være med på alt mulig, selv om aktiviteten i seg selv, så du sier, kanskje ikke noe gøy, men når du følger med på han, og du ser faktisk utvikling, og
mestring og progresjon, det liksom det som altså det skaper så mye glede hos meg også da. Ja. Det et eller annet med den magiske delen av å se utviklingen da. Og være med på den, og ikke bare stå på sidelinjen og kanskje ikke få det med seg engang. Men altså det å få det med seg, være obs på det, se det, for meg kjempeviktig. Så for min del, altså mine 2 barn kjempeforskjellige. De 2 helt forskjellige verdener, har 2 forskjellige kjærlighetsspråk, og det en utfordring. Jeg vet ikke helt, har du hørt noe særlig om kjærlighetsspråk før? Litt, men ikke mye. Nei? Altså, ja, nei, det ikke noe jeg har satt meg masse inn i, så du kan gjerne fortelle litt mer. Ja, for jeg synes kjærlighetsspråk en fantastisk verktøy for å finne ut av hva slags språk det mine barn prater da. Sånn som min yngste, han kvalitetstid. Det å sitte i armkroken, bli lest for sånne type ting. Og når han ikke får det, så blir han grinete. Da blir han sur. Og så tror man at surheten oppmerksomhetssyke, men det handler om at han har ikke fått kvalitetstiden sin. Så da det ille ut. Og så har du Lukas som anerkjennende ord, sånn high five, så flink du nå var du kjempeflink, nå gjorde du en god jobb, sånne type ord, gjør at da smiler han fra øre til øre, og da kan han være glad i flere timer uten at noen må si noen ting til han da. Og jeg har også, mitt kjærlighetsspråk også anerkjennende ord. Hvis noen ikke anerkjenner meg, så ber jeg litt fort. Ja, men det jo. Så enkelt det da. Ja. Det har hjulpet meg veldig mye i det å være pappa, fordi da vet jeg at når Tobias blir sur, så vet jeg at ok, nå må han ha litt kvalitetstid. Hva kan vi gjøre for noe nå? Skal vi sette på en film? Skal vi lese en bok? Skal vi sitte på fanget mitt? Alle sånne type ting. Da han happy etterpå. Og da det mye enklere å legge gå på kvelden, fordi da har han fått sin dose, og da det bare «Natta, pappa, så godt, elsker deg», og så det ferdig. Og det helt Men det noe du kan tenke deg som din sønn craver etter allerede nå, som han gjør kanskje mer enn andre ganger? Som han gjør mer altså det eneste som det var kanskje jeg tenkt over nå i senere tid, men jeg prøver å være veldig flink når vi i lag, at jeg ikke på mobil eller sånne ting da, når vi i lag. Men jeg merker da at hvis jeg sitter på mobilen eller jeg ser på TV, altså ikke der med han selv om jeg sitter der, så begynner han å gjøre små ting for å få oppmerksomheten min. Da havner det kanskje biler på gulvet, eller altså, også med en gang jeg ser opp på han, så det en eller annen reaksjon. Ofte så det faktisk kanskje bare et smil, at han litt sånn lurfantete da, men jeg tolker det litt som at altså, han gir meg et hint om at hallo, hvor du nå liksom? Egentlig nesten som en påminnelse at nå ikke jeg ikke her med han, nå jeg i en helt annen verden da. Det sterkt. Det sterkt når du begynner å snakke om det, at shit, barna våre minner oss på at vi ikke til stede akkurat nå. Ja, altså jeg er ganske sikker på at han gjør det for å få oppmerksomheten da, og ikke for at men for at jeg skal være mer til stede der med han da. Ikke for at jeg må gjøre så masse, men altså at vi har en kommunikasjon da, om det ikke med kroppsspråk, eller at han ser at jeg ser han. Ja, og det sterkt. Det litt sånn, jeg blir litt rørt av det, fordi jeg tror det veldig mange barn ute som opplever foreldre som ikke til stede, selv om de i samme rom. Men jeg tror det og det å ikke straffe barna for at de anerkjenner at nå ikke du til stede, så det heller en deilig påminnelse om at ok, oi, hei, jeg ser det. Men det ikke lett. Det ikke lett. Det ikke det helt tatt. Og det liksom, og jeg merker det selv også, jeg utrolig opptatt av telefon, jeg utrolig avhengig av det. Jeg må ha meg en boks som jeg kan låse i mobilen i, for liksom å bare
Altså, ja, jeg er totalt avhengig. Og der barna mine blitt veldig flinke til å si fra. Og så har vi gjort en avtale at hvis jeg ikke legger fra mobilen med en gang, så skylder jeg dem penger, liksom. Ja. Jo. Altså, og det er liksom det å finne verktøy da, til å hjelpe seg til å være til stede. Ja. Men når sønnen din da ser på deg, og du oppdager at oi, shit, jeg er ikke til stede, hva slags følelse sitter du med da? Det er vanskelig å beskrive følelsen, for det kommer jo helt an på hvordan du selv tar situasjonen da. For hvis en har litt lite energi, og kanskje var inne i noe helt annet da, så er det litt lett for å ta den der at du blir litt irritert, sant? For at, hva er det? Slutt, hva holder du på med? Men altså når en faktisk klarer å se at oi, ja, ok, nå må jeg være her med han. Jeg synes det er veldig vanskelig å sette ord på følelsen, men jeg synes jeg vil si at som oftest så får jeg en god følelse da. At det går ikke rett på sånn at jeg begynner nesten å straffe meg selv eller snakke ned meg selv da. Altså kanskje mer at det drar meg bare litt inn i det som han holder på med, eller den leiken da. Så jeg synes det er litt vanskelig å sette ord på det. Men hvis jeg klarer å sette liksom sammen der, ok, nå vil han at jeg skal være her med han, så føler jeg at det ender liksom i noe positivt. Jeg klarer ikke helt å tenke akkurat nå i hvert fall at jeg sitter med en sånn negativ følelse rundt det. Og jeg synes det er vanskelig å sette ord på det. Ja, det skjønner jeg jo, for det er ikke altså av de følelsene man får der og da er forskjellige fra gang til gang, som du sier, det er ikke noe sånn der og da, men hvis du liksom kan ta deg ut liksom, du ser deg selv litt utenifra da, hvor tror du forbedringspotensialet ditt ligger som pappa, og hvor er det du ønsker å eskalere i fremtiden da? Altså jeg tror alltid, i hvert fall sånn som det er i dag med mobil og alt det, så det vil det med tilstedeværelse være en ting som en må jobbe kontinuerlig med da. Og som altså, det er hele tiden og andre ting som drar i oppmerksomheten vår, uansett om det er TV eller mobil eller de tingene. Sånn at det tror jeg jo er ting som jeg alltid må jobbe med, og som en trenger å ha litt fremme i panna da. Men sånn, altså forbedringspotensialet, så jeg ønsker at en finner på litt mer ting i hverdagen da. At ikke det blir sånn, ok, en kommer hjem, setter på TV-en, og så forsvinner de liksom bare da. Men det trenger ikke være noen store ting, men bare være litt mer bevisst på å leke da, og ta ting litt vekk fra skjermen, og det trenger ikke være noe stort, men skape litt sånn unike øyeblikk i hverdagen da. Ja. Men det er jo en ting som, eller det er jo en sånn fokusting som kanskje ikke mange er bevisst på å ha fokus på. Det er jo ikke akkurat nei, altså hverdagen slår jo deg i fjeset liksom. Men det som jeg synes er interessant med det, det jeg tror da, er at når man sier det høyt og er bevisst på det, så vil det bli enklere. Absolutt. Men jeg tror, sånn som du sier, det er en daglig jobbing, og det er man blir liksom aldri helt ferdig heller. Og det synes jeg er kanskje det mest interessante med det å være foreldre og pappa og ha ansvaret for noen små rollinger, er jo at det er aldri noe som er ferdig. Og jeg har en sånn saying som jeg sier at jeg er pappa til jeg dør.
Og det uansett hvor voksne barna mine kommer til å være, så kommer jeg fortsatt til å være pappa. Uansett da, helt til jeg borte. Og jeg tror hvis man har en sånn mental tanke på det, så tror jeg det eksploderer litt. Hva tenker du om det å være pappa til du dør? Altså nå det jo kjempetidlig liksom, i min pappakarriere, så jeg har liksom ikke forberedt jeg har ikke forberedt på en måte hvordan jeg skal takle de overgangene når de blir eldre, flytter ut, sant? Altså, de skal på egen familie. Det ikke ting som jeg enda har tenkt så mye nøye igjennom, men jeg kommer til å gjøre det. For jeg vet det med meg selv at det sånn jeg funker da. Og jeg tror jeg gjør det fordi jeg tror det viktig. Ja. Men jeg også tenker jo, jeg slutter jo aldri å være pappa. Nei. Det ikke liksom, det ikke noe sånn stopppunkt liksom. Altså, det mer at forhåpentligvis så ikke de ikke avhengig av meg til jeg dør på den måten for å overleve. Nei. Men at en skal være en naturlig del av livet til en dør, det tenker jeg på som helt naturlig for min del. Ja. For det akkurat det med de forskjellige alderstrinnene da. Jeg er så heldig at jeg har en kjæreste som har en datter som jeg får lov til å være en del av, som helt fantastisk. Og nå hun tenåring. Og der sier jo kjæresten min at at hun da har gått fra barn til ungdom, at det en litt sånn et savn, og det blir en litt sånn tristhet rundt det. Så jeg tror alltid at vi kommer til å ha sånne som du sier, epoker hvor man en ny type pappa for en ny type tid hele tiden. Og når de flytter hjemmefra, så man en annen type pappa. Og det en del epoker og en del ting gjennom hele. Men jeg synes det å liksom vite at jeg pappa til jeg dør, synes jeg veldig deilig å si. Fordi at jeg skal ikke slutte å være pappa bare for at de flytter ut, eller blir ungdommer og Gud vet hvor et eller annet sted. Og det synes jeg så inderlig da. Så jeg gleder meg jo veldig til å jeg gleder meg litt faktisk til å se deg som pappa utvikle seg. Jo, men jeg gjør det, for jeg tror jo at vi kommer til å ha mye kontakt sammen fremover. Og jeg tror det at det å være pappa og ha flere pappamodeller rundt seg, tror jeg bra og sunt da. For vi forskjellige, og vi gjør forskjellige ting. Og vi har helt forskjellige barn som har helt forskjellige behov. Ja. Men til syvende og sist så tror jeg det den der pappadelen den står ganske sterkt, i hvert fall i meg da. Jeg vil jo tro at den gjør det i deg også. Ja. Men litt sånn på tampen her nå, jeg tror vi har holdt på en liten stund. Så har jeg et spørsmål. Den her ble kanskje litt dyp, men spørsmålet mitt hva vil du si til deg selv om 10 år, og si da til pappa om 10 år? Hva tror du kommer til å si til deg selv da? Som et råd på en måte? Nei, det kan være hva som helst. Om det et råd, om det skryt, eller hva enn det for noe. Hva tror du kommer til å si til deg selv om 10 år? Ja, vanskelig. Og det lov å skryte av seg selv. Det lov å skryte av seg selv. Ja. Nei, altså jeg tror bare det viktigste du kan gi tilstedeværelse. Nice. Det tror jeg veldig godt råd til seg selv om 10 år. Og jeg tror at når du allerede sier det nå, så det du kommer til å si til deg selv om 10 år. Ja, forhåpentligvis. Mest sannsynlig. Ja. Tusen takk, Anders, for at du ville ta deg tid til min lille podcast. Nå har ikke fått navnet ennå, men det kommer etter hvert. Så
det gleder jeg meg veldig til. Kult. Takk for at jeg fikk være med. Tusen takk for at du var med.